Anders! Foreldrene mine er borte i 2 uker, så jeg må være hos deg! Ja, men... Ja! Greit, men da skaffer jeg en barnepasser. Hæ? Han her skal passe på deg hele uka. Hei, det er Stig. Vi skal være venner! Men da... Da drar jeg, da. Og så blir det her. Jeg drar til min kamerat. Ok! Vi snakkes. Ja. Stig, jeg er tørst! Yay! Stig, dette er yndlingsspillet mitt! Helt sant! Har jeg skrudd på? Nei. Nei? Hæ? Hvordan ser du da? Fotball! Jeg ser porno! Stig, jeg liker å synge og spise. Nei, du må ikke spise den. Se der. Se der. Hæ? Nam. Hva skjedde for noe?